Cornelius. And I want to encourage you to read the story later. For the sake of time, I won't go through all the scriptures. But I want you to read Acts chapter 10, and then look even over into Acts chapter 11 and 12. 10, 11 and 12. Because it's some very important principles here for us to look at, especially in terms of when we're looking at the fresh move of God. Looking at revival. Looking at the new thing that God prophesied would take place. Because what we see here is how God had to prepare Peter for the new thing that was about to happen. But Peter had to go through a major dramatic and traumatic experience in order to change him to a place where God could use him for this. Men Peter måtte gjennom en spesiell opplevelse som både var hard og traumatisk for han, for at han kunne komme inn i hjerteposisjon som Gud kunne bruke ham. Scriptures tell us about Cornelius as a Roman centurion. Skriften forteller oss om Cornelius som en romersk borger. He was one who prayed. Han var en som ba. He gave alms. Han ga barmhjertet gaver. Most likely he attended the synagogue, but perhaps didn't go all the way to become circumcised. Han gikk nå til synagogen, men ikke så langt at han ble omskjært. And his prayers and his almsgiving got the attention of heaven. Og det at han ba og ga hjertets gaver, det ga han himmelens oppmerksomhet. Isn't that amazing? Even your giving can get heaven's attention. Er ikke det fantastisk? Til og med det at når du gir, så kan du få himmelens oppmerksomhet. Even your blessing the poor can get heaven's attention. Når du velsigner de fattige, så kan du få himmelrikets velsignelse. So Cornelius has got heaven's attention. Så Cornelius hadde himmelens God sends an angel to him. Gud sendte en engel til ham. And tells him that he must send men to fetch Peter to come to his house. Og sier at han må sende noen menn for å hente frem Peter så han skal komme til huset. The angel tells him where Peter is staying in Joppa. Engelen ser hvor han er i Jaffa. And he says he has got a message for you. Og han sier Peter har et budskap for deg. And he says Peter should come back with those men and deliver that message. Og han sier at Peter skulle komme tilbake med de folkene og gi det budskap. So Cornelius sends the men out. Så Cornelius sender ut sine menn. They begin to leave Caesarea where they are making their way to Joppa. De forlater Caesarea der de så går de videre mot Jaffa. Peter goes up on the rooftop in the house he's staying at in Joppa. Peter han der i Jaffa og så han på hustaket. And God puts him in a trance. Og Gud tar han inn i en transe. Because what is about to take place is going to be so traumatic, God has to anesthetize Peter first. Det som skulle skje var så heftig og traumatisk at Gud var nødt til å rett og slett slå Peter ut eller gi ham bedøvelsen. Peter's a Jew. Peter jo jøde. Jews don't mix with Gentiles. Jøder blander seg inn med hedninger. Jews don't shake the hands of Gentiles. Jøder tar ikke hedninger i hendene. Jews don't go into the house of a Gentile. Jøder går ikke til huset til Jews don't eat with Gentiles. Jøder spiser ikke med hedninger. Jews consider Gentiles dogs. Jøder kan se på hedninger som hunder. And so there is a major paradigm shift that has to take place in the mind of Peter now to prepare him for the new thing God wants to do. Så det et voldsomt skift som måtte til og klargjøre Peter for det nye som Gud ville gjøre. And so God puts him in a trance. Så Gud setter han i en transe, henrykkelse. The angel gives him a lot of anesthesia. Engelen gir ham masse bedøvelse. So he's completely out. Så han helt borte. So he's not going to feel anything. Så han skal ikke føle noe. Now he sees a vision. Nå ser han en visjon. And he sees a white sheet coming down out of heaven in this vision. There's an open heaven and a white sheet coming. Han ser et åpen himmel og et hvit duk som kommer ned. And in this white sheet are all kinds of unclean animals. Og i den hvite duken så det alt mulig av urene dyr. There's birds maybe. Det fugler. There's pigs. Det griser. There are snakes. Slanger. Maybe iguanas, some other reptiles, alligator, crocodile. Krokodille. God says, Peter, kill and eat. Og Gud sier, Peter, drep og spis.
Time to have some barbecued pork. Det på tide at du skal ha litt svin til steak. Some bacon and eggs. Litt bacon og egg. No, Lord. Nei, Herre. Did you forget I'm a good Jewish boy? Jeg er en god jødisk gutt. We don't need those Vi things. spiser ikke de tingene. God says, Og Gud sa, Peter, kill and eat. drep og spis. He sees that vision again. Han ser en misjon igjen. The second time, he still doesn't get it. Og andre gangen så skjønner han det fremdeles Now, ikke. sometimes we can be a little slow. Noen ganger kan vi være litt treg. When God wants to give us a major revelation, Når Gud vil gi oss en voldsom åpenbaring, sometimes we don't get it the first noen ganger time. skjønner vi ikke første gang. Sometimes we don't get it the second Noen time. ganger skjønner vi det heller ikke Because andre the gangen. revelation For det åpenbaringen is such a big game er så changer stor forandring i oss. that we are so stuck in our old ways Og vi er så vant til våre gamle veier. that this thing is so big At det her er så stort. that it is going to take 3 times to get through Peter's thick noggin here. At det vil være 3 ganger for at det skal gå inn i kraniet på Peter. So the third time he hears, Så tredje gangen kill han and sier, eat. drep og spis. What I have cleansed, do not call Det unclean. jeg har kalt rent, skal ikke du kalle urent. Now he gets it. Nå forstår han. And when he gets it, Og når han forstod he det, comes out of the så kommer trance ut av transen, and immediately og there's a knock øyeblikkelig on the kommer door. det bank på døra. See, there are people Sarah? already on their way to your house, to your life. Ser det er folk allerede på vei inn i ditt hus, i ditt liv. We call them divine Cornelius connections. Vi kaller dem guddommelige Cornelius-kontakter. They are people that are important to your future, to your destiny, to what God wants to do. Det er folk som er viktige for din fremtid, for din skjebne, for det Gud ønsker å gjøre. But some of them you may not yet be ready to receive them Men noen av dere er ikke klar for å ta imot dem ennå. because they're not coming in the packaging you thought they were For de kom coming ikke på in. den måten du trengte de skulle komme på. Peter was wanting some Jewish packaging. Peter han ville ha en jødisk He was wanting some kosher packaging. Han ville ha en kosherpakke. But no, now it's coming as some Gentile Nå kom det packaging. med hedninger. But it's interesting, the scripture says that when he comes out of it, immediately there's the knock on the door. Det er veldig interessant å se det til skriften, at man kommer ut av There's an transen. important Eller principle øyeblikkelig there. et bank. Det er viktig prinsipp That der. when you get it, Når du får det her, når when du you catcher det, receive the når du revelation, får when åpenbaringen, you've had the paradigm når du har shift, fått det her when you've had the skiftet, change, når du har blitt for forandringer, you'll hear the knock on så the vil jeg door. høre at det er bank på You'll døra. meet those that Du you're vil supposed møte to dem som kommer inn i meet livet because you're ditt. about to step Fordi into a new du er på tur season. inn i en ny You're sesong i ready to livet step ditt. into a new Du er på tur day. inn i en ny It's the dag. dawning of a new Det day. er It's the dawning of the new thing God is about to do. Somebody say hallelujah. Halleluja. Glory to God. Herre til Gud. He goes down and he invites them to come in the house. Han går ned og inviterer dem inn i huset sitt. What does that tell me? Hva sier det It til tells meg? me he got it. Det sier til meg han The skjønte det. shift had taken place. Han forstod den Because he forandringen. wouldn't have invited them to come into the house Så han ville ikke ha invitert dem inn, unless that revelation had gotten through to him. om ikke den åpenbaringen hadde gått inn i systemet Don't hans. call unclean what I have Ikke cleansed. kall urent det jeg har renska. He goes with them up to Caesarea to the house of Cornelius. Han går med dem til den stedet der Cornelius er hus. God had told Cornelius through the angel to invite his family and friends. Gud har sagt til Cornelius gjennom engelen at han skal invitere både familien og Cornelius was venner. a wealthy man. Cornelius var en veldig He may venn mann. he may have had a huge villa. Han hadde nok en stor And villa. maybe 200, 300, even 400 people may have fit Og into kanskje the villa in the til og med courtyard. 300-400 kom dit. Peter steps into the Peter house. kommer inn dit. And the Bible Og says i Bibelen sier det that when he begins at to når han speak begynner å snakke about the resurrection of om Jesus, åpenbarelsen av Jesus, om oppstandelsen, the Holy Spirit så pours kommer den out. hellige ånd ned over dem. And revival Og breaks out vekkelse bryter at ut. Cornelius' house. I Cornelius' The hus. heavens tear open Himmelen åpner over seg Cornelius' over house. Cornelius' hus. And he recognizes Og han they receive gjenkjenner the same at de Holy tar imot den Spirit samme Hellige Ånd that the Jewish som believers de had on the jødiske day of troende Pentecost. hadde på den tida. Hallelujah. This was the beginning of the new thing that God said would take place. Det er begynnelsen på Hallelujah. nye tingene som Gud har sagt skal ta sted. That God would begin to make one new man out of Gentiles and Jews. Det Hallelujah. skal være en ny mann av hedninger og jøder. Glory to God. Can you say Takk amen? Jesus, amen. And so we see God privileged Peter
to be the initiator, the igniter, the one that God used for this. Så Gud hadde behag i Peter, så han brukte han til å være med å kickstarte, til å brenne den bevegelsen. After he has this experience, Etter den åpenbaringen her, and he goes back to Jerusalem, så går han tilbake til Jerusalem. word had already got to Jerusalem Ordet hadde allerede kommet til of what took Jerusalem, place. om hva som hadde skjedd. And some of the Jewish believers in Jerusalem Og noen av de jødiske troende i started Jerusalem to persecute Peter. begynte å forfølge They Peter. started to confront De begynte Peter. å konfrontere ham. They weren't concerned about the Spirit De being brydde poured seg ikke om out. at ånden kom over dem. They weren't concerned about De revival. brydde seg ikke om vekkelse. They weren't concerned that these Gentiles had received De brydde seg ikke salvation. om at hedninger hadde tatt All that imot they frelse. cared about, Alt de brydde seg om. you went into the house of a Du Gentile? var i huset til en What's hedning. wrong with you Hva er people? feil med deg, Peter? That is how the religious spirit operates. Sånn er den religiøse ånd opererer. The religious spirit is the greatest enemy of the Den apostolic. religiøse ånd er den største fienden for The religious apostolskap. spirit is the greatest enemy of revival. Fienden av vekkelse. The religious spirit wants to keep the church stuck at status quo. Den vil ha kirka fanget i det nivået det er The i. religious spirit does not want the church to be fresh and flourishing and progressive. Den religiøse ånd vil ikke at kirka skal være levende, It wants frisk to og keep the vanlig. church stuck in its Den vil at tradition. kirka skal i tradisjonene sine fast. And Peter had been under the influence of that spirit. Og Peter hadde vært under influensen av den ånd. That's why he had to have such a dramatic experience to get delivered from it. Derfor måtte han ha en sånn dramatisk opplevelse for So å he bli could befridd receive fra the den ånd. revelation that would ignite the new thing. Så han kunne ta imot den ånd som vil få frem og tenne i brann det nye som Gud ville gjøre. And now his companions in Jerusalem that are under the influence of the religious spirit begin to persecute Og him. nå var hans samarbeidspartnere i Guds rike, som er i Jerusalem, under den påvirkende religiøse ånd, og så begynner de å følge etter og etterjage Peter. Can you imagine they're more concerned that he went to the house of a Gentile than they are thanking God that all of these Gentiles received Jesus as Savior? Tenk de er mer bekymret at de gikk inn i huset til en hedning, enn at de ga takk for at alle de hedningene tok imot Finally, Jesus. after he explains the whole story, they say, okay. Og etter å ha forklart hele historien, så sier de, ok, det skjønner jeg. But then isn't it interesting as you go on to the next chapter, Men ikke sant, vi går til neste kapittel. in chapter I 12, kapittel 12. in chapter Og 12, kapittel 12. Peter Peter gets a retaliation from this religious spirit because